Leksjon 1. Forretningsideer. Hei Anna, jeg har jobbet med en ny forretningsidé, og jeg ser potensialet for at den virkelig tar av. Det høres spennende ut. Hva slags virksomhet tenker du på? Jeg ønsker å lage en liten nettbutikk som selger håndlaget håndverk. Jeg tror det er et voksende marked for unike håndverksprodukter. Det er en god idé. Håndlagde gjenstander har en spesiell sjarm. Hvordan planlegger du å skaffe materialet ditt? Jeg ønsker å samarbeide med lokale håndverkere for å lage en rekke produkter. Det støtter ikke bare fellesskapet, men sikrer også kvalitet. Jeg elsker den tilnærmingen. Å støtte lokale talenter kan virkelig gi gjenklang hos kundene. Hvordan skulle overskuddet fordeles mellom håndverkerne? Jeg foreslår et rettferdig system. Vi kunne dele fortjenesten basert på materialkostnadene og tiden hver håndverker bruker på å lage produktene sine. Det høres fornuftig ut. Det er viktig å sikre at alle føler seg verdsatt og rettferdig kompensert for arbeidet sitt. Nøyaktig. Jeg ønsker å skape et positivt samarbeid med alle involverte. Har du tenkt på markedsføringsstrategier? Ja. Sosiale medier kan være et kraftig verktøy. Vi kunne vise frem håndverkernes historier og håndverksprosessen for å engasjere potensielle kunder. Flott poeng. Deling av innhold bak kulissene gjør at produktene føles mer personlige og knyttet til håndverkerne. Absolutt. Folk elsker å se innsatsen og kreativiteten som ligger i håndlagde gjenstander. Hvilke plattformer mener du vi bør fokusere på? Instagram og Facebook er flotte for visuelt innhold. Vi kan også vurdere å starte en blogg for å dele tips og historier knyttet til håndverk. En blogg ville vært et flott tillegg. Det kan bidra til å bygge et fellesskap rundt merkevaren og tiltrekke flere besøkende til butikken. Nøyaktig. I tillegg kan det forbedre søkemotorrangeringen vår, noe som gjør det lettere for folk å finne oss på nettet. Det er en smart strategi. Har du tenkt på hvordan du skal håndtere frakt og logistikk? Ja, jeg planlegger å samarbeide med et pålitelig rederi. Vi vil tilby alternativer for sporing og sikre trygg emballasje for produktene. Det er viktig. Kunder setter pris på åpenhet og pålitelighet når det kommer til frakt. Hva med kundeservice? God kundeservice er avgjørende. Jeg ønsker å gjøre det enkelt for kunder å kontakte oss med spørsmål eller bekymringer, og vi bør svare raskt. Jeg er enig. Å bygge tillit hos kundene kan føre til gjentatte forretninger. Har du en plan for håndtering av returer eller bytte? Ja, jeg ønsker å gjøre avkastningen enkel. Hvis et produkt er skadet eller ikke som beskrevet, tilbyr vi full refusjon eller bytte. Det er en god politikk. Det viser at du står bak produktene dine og bryr deg om kundetilfredshet. Nøyaktig. Jeg tror at å skape en positiv opplevelse vil oppmuntre muntlige henvisninger, som er uvurderlige for vekst. Leksjon 2. Motefunn. Hei Anna, jeg har sett etter å oppdatere garderoben min, og jeg trenger moterådene dine. Sikker. Jeg elsker å hjelpe med stillvalg. Hva slags stykker ser du etter? Jeg vil ha noen allsidige ting som jeg kan mikse og matche til forskjellige anledninger. Det er en flott plan. Allsidige deler kan virkelig fullføre utseendet ditt. Har du noen spesifikke farger i tankene?
Jeg tror neutrale farger vil være best, som svart, hvitt og grått. De er enkle å kombinere med andre ting. Absolutt. Disse fargene er klassiske og tidløse. Har du tenkt på noen spesielle typer klær? Jeg trenger et par fine skjorter og kanskje en blazer. Noe som kan kles opp eller ned. En blazer er et fantastisk valg. Det kan umiddelbart heve et uformelt antrekk. Jeg tror en skreddersydd blazer i svart vil være perfekt for deg. Det høres bra ut. Jeg vil også finne noen komfortable, men stilige sko. Noen forslag? Hva med et par loafers? De er elegante og kan brukes med både uformelle og formelle antrekk. Jeg liker denne ideen. Synes du jeg også bør få litt tilbehør for å fullføre looken min? Definitivt. En fin klokke eller et enkelt armbånd kan legge til et snev av raffinement. Hva med et belte? Et belte ville vært nyttig. Jeg trenger noe som passer til skoene mine. Bør jeg gå for skinn eller stoff? Skinn ville være mer allsidig og holdbart. Den passer fint til både kleslige og uformelle antrekk. Stor. Jeg skal se etter et skinnbelte som passer til skoene mine. Hva med å legge på lag for kaldere vær? En lett genser eller en stilig kardigan kan fungere bra. De er perfekte for lagdeling og kan legge til tekstur til antrekket ditt. Det hadde jeg ikke tenkt på. En fin kardigan høres behagelig og moteriktig ut. Nøyaktig. Du kan bruke den over en skjorte eller til og med en t-skjorte for en avslappet look. Har du en favorittbutikk for shopping? Jeg handler vanligvis på nett, men jeg tror at å besøke en butikk vil hjelpe meg med å se delene personlig. Det er et smart trekk. Å prøve ting kan hjelpe deg med å finne riktig passform og stil. I tillegg kan du bli inspirert av forskjellige antrekk. Jeg er enig. Jeg skal lage en liste over alt jeg trenger før jeg drar. Det vil hjelpe meg å holde fokus. God idé. Det er lett å bli distrahert mens du handler. Har du tenkt å dra denne helgen? Ja, jeg tror jeg drar ut på lørdag. Jeg er spent på å se hva jeg kan finne. Leksjon 3. Teamarbeid hjemme. Hei Anna, så du hvordan familien min jobbet sammen i går? Og virkelig? Hva skjedde? Vi slo alle inn for å rydde opp i hagen. Faren min fikk riven, mens mamma tok søppelsekkene. Det høres ut som en stor oppgave. Hjalp du også? Absolutt. Jeg hadde ansvaret for å plukke opp bladene og legge dem i posene. Hyggelig. Det er flott når alle bidrar. Hvordan føltes det å jobbe som et team? Det føltes givende. Vi fullførte mye raskere enn jeg forventet. Det er kjempebra. Hadde du det gøy mens du ryddet? Ja. Vi laget et spill ut av det. Den som plukket opp flest blader, fikk en kake senere. Det er en smart idé. Vant du kaken? Det gjorde jeg. Jeg plukket opp nesten 50 blader. Søsteren min var like bak. Høres konkurransedyktig ut. Hva syntes foreldrene dine om spillet ditt? De elsket det.
De ble til og med og prøvde å plukke opp flere løv enn oss. Så gøy. Feiret du etterent verftsarbeid? Det gjorde vi. Vi hadde en liten piknik på gården med smørbrød og limonade. Det er en perfekt måte å belønne deg selv på. Har du invitert noen? Bare våre naboer. De ble med oss, og det ble til en liten forsamling. Så fint. Det er flott å kombinere jobb og moro på den måten. Nøyaktig. Det gjorde at rengjøringen føltes mindre som et ork og mer som en familiebegivenhet. Jeg elsker den ideen. Har du tenkt å gjøre det igjen? Sikkert. Nå som vi vet hvor morsomt det kan være, vil vi gjøre det til en vanlig ting. Leksjon 4. Dekorere treet. Hei Anna, så du juletreet vårt i år? Jeg har ikke. Hva gjorde du for å dekorere den? Vi gikk virkelig ut. Vi hengte lysstrenger på treet og satte en stjerne på toppen. Det høres deilig ut. Hvilken farge på lysene brukte du? Vi brukte en blanding av hvite og fargede lys. Det gir treet et magisk utseende. Jeg vedder på at det ser vakkert ut. Brukte du noen pyntegjenstander? Ja. Vi har lagt i mange pyntegjenstander, som blanke kuler og håndlagde dekorasjoner fra i fjor. De personlige berøringene gjør det spesielt. Hjalp alle til med pyntingen? Absolutt. Hele familien min ble med. Det var en morsom opplevelse. Det er flott. Spilte du musikk mens du dekorerte? Ja, vi spilte julesanger. Det satte en munter stemning mens vi jobbet. Jeg elsker å synge med på de sangene. Hva er din favorittsang? Jeg liker veldig godt Jingle Bells. Det er så oppløftende og festlig. Det er en klassiker. Hadde du noen morsomme øyeblikk mens du dekorerte? Sikkert. Lillebroren min floket ved et uhell lysene og laget en gigantisk knute. Å nei? Hvordan fikset du det? Vi lo alle og jobbet sammen for å løse dem. Det tok litt tid, men det var verdt det. Teamarbeid gjør alt enklere. Hadde du en favorittpynt? Ja. Jeg har en liten snømann som jeg lager på skolen. Det minner meg om barndommen min. Det er så søtt. Har familien din noen spesielle tradisjoner for å dekorere? Det gjør vi. Hvert år skriver vi et brev til nissen og henger det på treet. For en fantastisk tradisjon. Svarer julenissen noen gang? Det gjør han. Vi pleier å finne en liten gave under treet med en lapp fra ham. Leksjon 5. Planlegg en overraskelsesfest. Hei Anna, har du tenkt på overraskelsesfesten til Sara? Jeg har. Det høres spennende ut. Hva har du i tankene? Jeg tenkte at vi kunne ha den hjemme hos meg. Den er romslig nok for alle. Det høres bra ut. Hvilken dato planlegger du? Jeg sikter til neste lørdag. Fungerer det for deg? Neste lørdag er perfekt.
Bør vi begynne å lage en gjesteliste? Definitivt. Vi bør invitere hennes nærmeste venner og familie. Flott idé. Jeg kan tenke på noen få mennesker allerede. Skal vi dele oppgavene? Ja, det ville vært effektivt. Jeg kan ta meg av pynten. Kjempebra. Da tar jeg mat og drikke. Hva med kaken? Jeg kan bestille kaken fra det bakeriet vi elsker. De har den beste sjokoladekaken. Perfekt. Bør vi også planlegge noen leker eller aktiviteter? Absolutt. Vi kan organisere noen morsomme spill for å holde alle underholdt. Høres gøy ut. Hva med et trivia-spill om Sara? Det er en fantastisk idé. Jeg kan lage spørsmålene og være vert for det. Avtalt. Jeg skal lage en tidslinje for dagen slik at alt går på skinner. Godt tenkt. Når skal vi be alle komme? La oss si 17. Det gir oss tid til å sette opp alt på forhånd. Stor. Vi bør også opprette en gruppechat for å holde alle oppdatert. Ja. På den måten kan vi enkelt kommunisere og dele ideer. Jeg sender ut invitasjonene i kveld. Hva skal vi si i meldingen? La oss holde det enkelt og mystisk. Noe sånt som, bli med på en spesiell feiring. Høres bra ut. Jeg er veldig spent på dette. Sara vil bli så overrasket. Leksjon 6. Bygge forståelse. Hei Anna, jeg leste om hvor splittet verden vår føles akkurat nå. Ja, det er bekymringsfullt. Det ser ut til å være så mye hat blant folk. Nøyaktig. Det er trist å se samfunn fylt med konflikter og misforståelser. Jeg er enig. Men jeg tror vi kan gjøre en innsats for å fremme vennlighet og samhold. Det er en flott tankegang. Hva tror du vi kan gjøre for å hjelpe? Vi kan starte med å organisere fellesskapsarrangementer som oppmuntrer til dialog. Jeg elsker den ideen. Hva slags hendelser har du i tankene? Kanskje en potluck hvor alle kan ta med mat fra sin kultur? Det ville vært deilig. Mat bringer alltid folk sammen. Ja. Vi kan også inkludere aktiviteter som fremmer teamarbeid og samarbeid. Hva med spill som krever samarbeid, for eksempel en skurvogn? Perfekt. Det ville vært en morsom måte for folk å samhandle og lære om hverandre. Og vi kan invitere lokale ledere til å snakke om viktigheten av enhet. Det er en god idé. Det ville inspirere andre til å ta grep også. Synes du vi bør inkludere workshops om konfliktløsning? Absolutt. Det er viktig å lære folk hvordan de kan løse forskjeller på en fredelig måte. Jeg er enig. Det handler om å forstå ulike perspektiver. Høyre. Vi kan ikke glemme at alle har sin egen historie og erfaringer. Nøyaktig. Hvis vi lytter, kan vi finne felles grunnlag. Det er så sant.
Det handler om å bygge forbindelser og fremme empati. Vi kan til og med lage et veggmaleri der alle bidrar med et kunstverk. Jeg elsker det. Det vil symbolisere vår kollektive innsats for harmoni. Ja. Kunst har en kraftfull måte å uttrykke følelser og bygge bro over gap. Leksjon 7. Festlige innslag. Hei, Anna, har du tenkt på julepynten ennå? Absolutt. Jeg så bare på noen vakre ornamenter på nettet. Hva med deg? Jeg tenker å lage en koselig atmosfære. En krans til inngangsdøren er et must. Det høres deilig ut. Har du noe spesifikt design i tankene for kransen? Jeg vil ha noe som kombinerer kongler og røde bær. Det gir en varm, festlig følelse. Jeg elsker den ideen. Har du vurdert å legge til et bånd? En stor bue kan virkelig forbedre det. Ja, et rødt satengbånd ville vært perfekt. Den tilfører eleganse og en fargetone mot det grønne. Nøyaktig. Og hva med lys? Strengelys kan virkelig lyse opp inngangen. Flott forslag. Jeg tenkte på hvite lys. De skaper en magisk atmosfære. Hvite lys er klassiske. Du kan også bruke noen som glitrer for litt gnist. Blinkende lys ville være fortryllende. Jeg kunne til og med vikle dem rundt rekkverket. Og, det ville sett fantastisk ut. Ikke glem å balansere ornamentene på treet også. Høyre. Jeg ønsker å blande forskjellige størrelser og farger for et mer dynamisk utseende. Det er smart. Det skaper dybde. Har du tenkt på håndlagde ornamenter? Jeg har. De legger til et personlig preg. Jeg planlegger å lage noen med familien min denne helgen. For en morsom idé. Du kan bruke ting som tørkede appelsiner eller kanelstenger. Nøyaktig. De lukter fantastisk og ser vakre ut også. Hva med treet ditt? Jeg tenker på et rustikt tema med trepynt og naturlige elementer. Rustikk høres sjarmerende ut. Det er en fin måte å få kontakt med naturen i løpet av ferien. Ja, og jeg kan legge til noen eventyrlys for å gi den en varm glød. Fairy lights er et perfekt valg. De skaper en så koselig atmosfære om kveldene. Absolutt. Vi bør planlegge en pyntedag sammen. Det ville vært så gøy. Det vil jeg gjerne. Vi kan dele ideer og nyte litt feriegodbiter mens vi jobber. Leksjon 8. Oppdage hobbyer. Hei, Anna, har du tenkt på å finne deg en ny hobby i det siste? Faktisk, ja. Jeg har vurdert å starte med keramikk. Det virker så avslappende. Keramikk høres fantastisk ut. Det er en fin måte å uttrykke kreativitet på. Hva tiltrekker deg til det? Jeg elsker ideen om å forme leire til noe vakkert. Dessuten er det terapeutisk. Definitivt. Å jobbe med hendene kan være veldig tilfredsstillende. Har du prøvd noen klasser? Ikke ennå, men det er noen lokale studioer som tilbyr nybegynnertimer. Jeg melder meg kanskje på. Det er en flott plan.
Å lære i gruppe kan også være morsomt. Du møter nye mennesker. Nøyaktig. Det er en perfekt sjanse til å komme i kontakt med andre som deler lignende interesser. Når vi snakker om hobbyer, begynte jeg å lære gitar nylig. Det er utfordrende, men spennende. Gitar er et så allsidig instrument. Hvorfor valgte du det? Jeg har alltid elsket musikk, og jeg ønsket å spille favorittsangene mine. Det føles givende. Det er inspirerende. Trener du hver dag? Jeg prøver det, selv om det bare er en halvtime. Konsistens gjør en forskjell. Absolutt. Jeg leste at regelmessig trening bidrar til å bygge muskelminne. Nøyaktig. Jeg har merket forbedring, noe som motiverer meg til å fortsette. Har du tenkt på å opptre foran andre? Litt. Jeg kan bli med på en åpen mikrofonkveld en dag. Det kan bli en morsom utfordring. Det høres spennende ut. Det er også en fin måte å bygge selvtillit på. Sikkert. Hva med deg? Noen planer om å vise frem keramikken din? Jeg vil gjerne. Kanskje jeg kunne hatt en liten utstilling hjemme for venner og familie. Det er en fantastisk idé. Det ville vært morsomt å dele kreasjonene dine med dem. Ja. Og hvem vet, det kan inspirere andre til å utforske deres kreative sider også. Nøyaktig. Å dele hobbyer kan vekke interesse hos andre for å prøve noe nytt. Leksjon 9. Galleri of Memories. Hei Anna, jeg er spent på et nytt prosjekt jeg starter, å lage en gallerivegg hjemme. Det høres fantastisk ut. Hva slags bilder har du tenkt å bruke? Jeg vil ha med en blanding av familiebilder og noen reisebilder. Det vil fortelle historien vår. Det er en god idé. Et personlig preg gjør at et rom føles mer innbydende. Nøyaktig. Jeg tenker på å bruke forskjellige rammestiler for å legge til karakter. Blandingsrammer kan virkelig forbedre den visuelle appellen. Har du et fargevalg i tankene? Jeg vurderer nøytrale farger for rammene, som hvitt og tretoner, for å holde det sammenhengende. Det høres sofistikert ut. Har du tenkt på arrangementet av bildene? Jeg vil gå for en collage-look, med noen større bilder som fokuspunkter. En collage er en morsom måte å vise frem ulike øyeblikk. Hvordan vil du velge bildene? Jeg planlegger å velge bilder som vekker glade minner, familiesammenkomster og ferier. Det er perfekte valg. Det er alltid hyggelig å reflektere over glade stunder. Ja. Jeg vil også legge til noen sitater eller kunstverk for å fylle ut plassene. Det er en fantastisk idé. Inspirerende sitater kan gi dybde og mening til veggen. Nøyaktig. Det vil være en samtalestarter når gjester kommer på besøk. Apropos gjester, har du vurdert hvordan du vil ordne bildene? Jeg tenker på å begynne på midten og jobbe utover. Det vil skape et balansert utseende. Det gir mening. Du kan til og med legge alt ut på gulvet først for å visualisere det. Flott forslag. Jeg skal prøve det før jeg forplikter meg til veggen.
Og ikke glem å bruke forskjellige størrelser på bilder for variasjon. Ekte. Jeg vil inkludere både portrett og landskapsorienteringer for mer interesse. Jeg gleder meg til å se den ferdige veggen. Det vil være en vakker representasjon av familien din. Takk, Anna. Jeg håper det bringer varme og glede til oppholdsrommet vårt. Leksjon 10. Oppdag Europa. Hei, Anna. Jeg har tenkt på å utforske Europa. Det er så mye å se. Hvor synes du jeg skal begynne? Det er spennende. Det avhenger virkelig av dine interesser. Er du mer interessert i historie, kunst, natur eller mat? Jeg elsker historie og arkitektur. Jeg tror det ville vært fascinerende å starte i byer med rik historie. I så fall kan det være lurt å besøke Roma. De gamle ruinene og arkitekturen er fantastisk. Colosseum er et must-see. Roma høres perfekt ut. Jeg har alltid ønsket å se Colosseum. Hva annet bør jeg sjekke ut mens jeg er der? Foruten Colosseum er Forum Romanum og Pantheon utrolige. Og ikke glem Vatikanet, Peterskirken er fantastisk. Wow, det høres ut som en fullpakket reiserute. Jeg liker også å prøve lokal mat. Noen anbefalinger for mat i Roma? Italiensk mat er fantastisk. Du må prøve autentiske pastaretter som carbonara eller cacio e pepe. Og gelato er et must til dessert. Det høres deilig ut. Jeg kan ikke vente med å smake den ekte varen. Etter Roma, hvor bør jeg dra videre? Hvis du fortsatt er interessert i historie, bør du vurdere å besøke Aten. Akropolis er et bemerkelsesverdig sted, og historien der er fascinerende. Aten ville vært et flott tillegg. Jeg har alltid ønsket å lære mer om antikkens Hellas. Hva er unikt med Akropolis? Akropolis er et kompleks av gamle bygninger, inkludert Parthenon, som er dedisert til gudinnen Athena. Det tilbyr også fantastisk utsikt over byen. Det høres fantastisk ut. Jeg elsker steder med historisk betydning. Etter Aten, hvilken by anbefaler du? Hvis du er interessert i kunst, bør du besøke Paris. Louvre-museet huser noen av de mest kjente kunstverkene i verden. Jeg vil gjerne se Mona Lisa. Jeg har hørt at Louvre er enormt. Hvor lang tid bør jeg planlegge å tilbringe der? Det er enormt, så i det minste en hel dag, om ikke mer. Du kan også utforske andre områder som Montmartre, som har en sjarmerende atmosfære. Det skal jeg sørge for å inkludere. Jeg liker å vandre gjennom kunstneriske nabolag. Hva med naturen? Noen anbefalinger for det? Hvis du elsker naturen, er det et must å besøke de sveitsiske Alpene. Naturen er fantastisk, og det er mange turstier. Vandring i Alpene høres ut som et eventyr. Jeg har alltid ønsket å oppleve skjønnheten i fjellene. Noen spesifikke stier å vurdere? Stiene rundt Zermatt er fantastiske, spesielt de som gir utsikt over Matterhorn. Det er en fantastisk topp. Det høres utrolig ut. Jeg vil definitivt legge det til listen min. Etter all denne utforskningen trenger jeg en pause. Noen forslag til avslapning? Du kan like å besøke en spebby som Baden-Baden i Tyskland. Det er kjent for sine termalbad og velværebehandlinger.
Det høres perfekt ut for å slappe av. Jeg setter pris på alle forslagene dine. Europa har så mye å tilby. Jeg gleder meg til å begynne å planlegge reisen min. Leksjon 11. Uforglemmelige opplevelser. Hei, Anna. Jeg mimret om min siste ferie, og den var virkelig uforglemmelig. Det høres spennende ut. Hva gjorde det så minneverdig for deg? Jeg dro til en avsidesliggende øy, og naturen var fantastisk. Jeg vandret langs klipper og oppdaget skjulte strender. Det høres fantastisk ut. Skjulte strender er som små skatter. Hadde du noen spesielle øyeblikk mens du var der? Definitivt. En kveld så jeg solnedgangen fra en klippe. Himmelen ble levende nyanser av oransje og rosa. Det føltes magisk. Jeg kan forestille meg det. Solnedganger er så vakre, spesielt på rolige steder. Det må ha vært et fredelig øyeblikk. Det var det. Jeg møtte også noen lokale som viste meg rundt. De delte historier om øyas historie og kultur, noe som var fascinerende. Det høres ut som en fin måte å få kontakt med stedet på. Prøvde du lokal mat mens du var der? Ja. Jeg prøvde fersk sjømat, fanget den dagen. Det var en rett kalt i ceviche, som var utrolig deilig. Har du noen gang hatt det? Jeg har. Ceviche er forfriskende, spesielt på en varm dag. Jeg elsker hvordan sitrussmakene får frem smaken av fisken. Nøyaktig. Det er en så levende rett. Apropos mat, har du noen uforglemmelige matopplevelser? Ja. Jeg spiste en gang på en restaurant på taket i en travel by. Utsikten over skileiene mens du nyter et deilig måltid var uforglemmelig. Det høres fantastisk ut. Å spise med utsikt kan gjøre opplevelsen så mye mer spesiell. Hva bestilte du? Jeg hadde en gourmetpastarett, og den var utrolig. Kombinasjonen av smaker var perfekt. I tillegg var stemningen så livlig. Høres herlig ut. Jeg elsker når et måltid kommer med en god atmosfære. Det forbedrer helhetsopplevelsen. Absolutt. Energien til stedet kan virkelig heve din matopplevelse. Har du noen gang spist et måltid som skilte seg ut for deg? Ja, jeg spiste en tradisjonell middag i en liten landsby under mine reiser. Familien lagde maten rett foran oss, og det føltes veldig personlig. Så spesielt. Å dele et måltid med lokalbefolkningen kan være en så unik opplevelse. Hva kokte de? De laget en solid gryterett med lokale grønnsaker og krydder. Det var trøstende, og jeg følte at jeg var en del av familien deres for kvelden. Det er vakkert. Mat har en måte å bringe mennesker sammen. Det skaper forbindelser og minner. Sikkert. Når vi snakker om forbindelser, fikk du noen varige vennskap under reisene dine? Ja, jeg møtte en gruppe reisende som ble venner. Vi utforsket sammen og delte historier om livene våre. Vi holder fortsatt kontakten. Det er fantastisk. Det er utrolig hvordan reiser kan skape bånd. Jeg har holdt kontakten med noen få mennesker jeg møtte på mine eventyr også.